Når vi snakker om arbeidsmiljøundersøkelser i denne konteksten, snakker vi om kartlegging av det psykososiale og organisatoriske arbeidsmiljøet. En arbeidsmiljøundersøkelse kan gjennomføres i form av intervjuer, gjennom observasjoner eller gjennom spørreundersøkelser. Spørreundersøkelser er oftest brukt fordi at dette samler inn masse informasjon på kort tid. Dette kan også fint kombineres med et kortere intervju. Når man skal gjennomføre en arbeidsmiljøundersøkelse, så må man ha tenkt gjennom hvorfor skal vi gjøre dette. Involver de ansatte slik at de også er engasjert i prosessen. Så må man bestemme seg for hvilken metode man skal gjennomføre det på, og så er det veldig viktig at man har satt av tid til å følge opp tiltak i etterkant. En arbeidsmiljøundersøkelse vil eksempelvis kartlegge trivsel, samarbeid, kollegiale forhold, arbeidstidsordninger, tilrettelegging, så like mye de psykososiale som de organisatoriske faktorene.